Hallo, hallo YouTube, og velkommen til WoW, til Turbo Kart Racers i Minecraft. Dette er et spill, eller et minigame, som du kan finne på Hypixel. Og vi starter jo gamen om 2 sekunder, 1 sekund, yes, nå. Jeg har aldri spilt dette før, men det ser utrolig fett ut. Det er jo da et, hva heter det, et bilrace, sånn, minner meg om F-Zero, hvis noen av dere har kjennskap til det. Et litt, ja, det er ikke det mest populære spillet nå til dags, tror jeg, men det er et bilspill som, det er det spillet som Captain Falcon, som jeg tror flere har kjennskap til enn spillet hans faktisk, fordi han er med i Super Smash. I hvert fall spillet til han, Captain Falcon. Dette, den meningen med minnet om det. Men jeg leder, hva skjer med det? Det er ikke, wow. De traff meg, men det var det. Åh, shit, det var turbo. De har stjert litt fra Mario Kart, eller? Det er en blanding mellom F-Zero og Mario Kart her, ja. Men det her var utrolig gjennomført, da. Jeg vet ikke hva den her gjør. You missed the hit with your sword. Åja, du kan slå til andre. Åh, jeg skjønner. Men nå dro jo han tullingen med meg igjen. Og han nå. Red missile. Wow, det var lag. Jeg tror jeg har et litt lag-problem. Ikke bra. Green missile, hva gjør den? Treffer den uansett, den eller? De der er side ved side, ass. Shoot, silly bomb. Ah, treffer meg igjen. Jeg hadde ikke fått noe særlig fart på skjæra mi en gang, jeg. Wow, her var det veldig vanskelig å kjøre nå. Oi, shoot. Lap 2. Hvor mange laps er det vi skal kjøre? Det var det sånn soul sand, eller slow sand, som jeg liker å kalle det. Det gjør deg så utrolig trengt. Nå leder jeg igjen, vet du. Yeah, I'm taking the lead. Det er ikke noe problem. Det her var for lett for meg. Jeg vet ikke om det fungerer. Jeg tror det faktisk fungerer å sende bak. Hva er greia med å gå opp her egentlig? Åh! Jeg traff han! Utrolig bra. Booster mushroom. Ok, men jeg vet ikke helt hvor mange runder man kjører. Nei! Ikke krasj nå! Du leder jo, Ludvig. Du leder jo. Du kan ikke gi fra deg førsteplassen. Det gidder jeg ikke. Det har jeg ikke tid til, faktisk. Det er banan. Banan. Og faktisk banan der også. Nå ligger masse bananer der. Jeg slipper dem på rad, for da kan de i hvert fall ikke ta samme veien som meg. Vant jeg? Nei. Er det tydelig å se en runde til, da? Da er jeg nervøs om jeg klarer dette her. Jeg er veldig nervøs, da. Jeg er vanligvis, så pleier jeg å være helt grei i bilspill. Hvertfall sammen med items, for da kan jeg... da kan jeg jukse meg til en seier, holdt jeg på å si. Ved å... De gir jo selvfølgelig bedre items enn som ligger langt bak og så videre. Det er sånn konseptet fungerer. Sånn så du... Wow, det der er turbo, jeg har klart merket det før nå. Men de gjør liksom sånn at alle har en sjanse til å vinne da. Selv de som er dårlige er også gode fordi de får bra items. Det var veldig dårlig forklaring, tror jeg. Jo! Jeg traff han! Da leder jeg igjen. Herregud, det her er jo dritnervepillende. Det er noe av det verste jeg har spilt. Det er ikke noe av det verste jeg har spilt. Altså, det er veldig gjennomført og bra minigame, det er det.
morsom og annerledes fra alt annet man ser i Minecraft, selvfølgelig. Men det er så nervepirrende at det er helt sjukt. Jeg vil liksom vinne. Jeg har jo utrolig lyst på seier. Har jeg virkelig dratt igjen han der en hel runde nå? Han var dårlig til å kjøre. Det mener jeg meg. Men jeg tror jeg vant. Jeg vant. You finished in the first place. Det var ikke dårlig da. Det var ikke dårlig. Se på de fancy klærne vi har på oss. Det er helt utrolig kult dette her. Her kommer alle folka på rekke og rad. Nei, men jeg tror vi bare sier dette har vært Turbo Kart Racers. Hvis du vil spille dette selv, så kan du gå på Hypixel sin server. Og så snakkes vi i neste episode. Hvem vet hva som skjer da? Hva skjer her? Ok, jeg fikk en golden trophy og en bottle of champagne. Oh, nice. Ah. Jeg kan bruke den i lobbyen. Ok, det er greit. Men yes, vi prekas. Ha det bra.